Hjertelig velkommen til Odds påskekviss dag 4. Det her vår siste sending, men det jo første påskedag. Og siden jeg inne på det med første, så må jeg nesten høre med deg, Nordnes. Gleder du deg til årets første treningskamp? Ja, Omen, det gjør jeg. Det tror jeg du gjør, og jeg lurer på hvordan tror du tenningsnivået blir i årets første treningskamp? Tenningsnivået kommer til å være høyt. Det garantert. Det veldig godt å høre, og jeg lurer på om du har også et spørsmål til seerne i dag? Det har jeg, vet du. Kan ikke du bare stille det? Jo, det kan jeg. Ja. La meg se noe. Jo. Spørsmålet som følger. 6. august 2000 skåret jeg mitt første mål for Odd. Mot hvilket lag? Og vet du hvilket lag Nordnes skåret sitt første mål i vår siste sending, så det bare å sende inn det med å klikke på linken. Send inn svaret ditt, så du med i trekningen av en Odd hoodie som blir sendt rett hjem til deg hvis du så heldig og vinner. God påske, så håper vi at vi ser dere alle her på Skagerrak Arena når Eliteserien sparkes i gang. Veldig bra, Bunn. Snakkes. Snakkes. Da ser jeg noe mer i gang, da.